På toppen av Holtan hyttegrend. Toppen av Holtan hyttegrend på vei nedover. Da det Bjørkelia skianlegg, alpinanlegg vi ser i bakgrunnen. Sesongen avsluttet. Her ser vi Løsefjellet i bakgrunnen. Så ser vi Svidalen i bakgrunnen. Og Jølstravatnet så vidt det var. Nå ser vi over til Årset, Øvre Årset. Wow, her hopper det og stumper det. Og Vassenden har vi der. Ta en kikk opp mot Kvamsfjellet. Det har oppe for skianlegget. Ja, og vi fortsetter nedover. Her det nok ved fra neste vinter, i alle fall. Her har vi 2 spreke karer til fots. Hei, nå kommer dere på YouTube. Dere ute og trener? Ja. Hvor skal dere? På toppen. Åja, hva heter dere da? Elias, Olav Østenstad. Åja, hvor kommer fra da? Jølster her. Ja, men jeg tenker på treningsturen. Nede fra Holmen. Eller butikken. Åja, har dere sprunget for det meste? Jeg springer intervaller. Springer ene siden og går andre siden. Åja. Lykke til oppover. Takk. Ja. Det var 2 spreke karer. Da det utsikt nedover her. Etter Fløge, som vi sier. Her hyttegrendkartet. Holtan hyttegrend. Her det bare å ringe hvis du synes dette her var interessant. Her tomta å få kjøpt. Her ja, nå skal vi ta en liten stog her. For her står altså steinen som markerer at dette her Holtan hyttegrend. Sånn der ja, der har vi fått den med. Her det
skitrekket som går over den kulverten her. Her får vi se, her har du også Kvamsstøylen. Dette her er da trinn 2 på skitrekket. Her er gamle bakken nedover her, som er fremdeles i bruk, men fri for snø. Her kjører vi under skibakken i den store kulverten her. Og er da ute av Holtane hyttegrend. Ja. Bjørkelia hyttefelt heter det her. Da tenker vi tek